Velkommen til et nytt program i Den profetiske røst. Vi setter så pris på at dere følger med våre programmer. Vi setter pris på de tilbakemeldinger som dere gir oss. Vi kjenner at vi er i en så viktig tid, ikke bare for Norge, men for faktisk hele kristenheten. Og vi opplever at vi lever i en tid hvor Guds ånd er faktisk over og søker hver den som ønsker å være ett med hans hjerte. Og faktisk, han vil forløse nådens og bønnens ånd over sitt folk. Han kaller på deg, han kaller på meg. Og du vet, han er ikke den som først og fremst kaller de kvalifiserte, men han er den som kvalifiserer de han kaller. Så om du føler at oi, det dere snakker om abøy og bønn og fødselsbønner og strid i ånden etc., det passer ikke meg, så skal jeg si deg det at Gud, han kommer til å virke overnaturlig der hvor du selv ikke strekker til i det naturlige. Og jeg har med meg i studio en gjest, og det er Jon Fjøsne fra Vestfold. Velkommen til deg. Takk. Veldig godt å ha deg tilbake i studio. Vi har hatt noen programmer med deg opp gjennom de siste årene, Jon. Og jeg husker du sa til meg at nei, altså det med TV, det er ikke noe for meg å stå der og dele. Men jeg har kjent i mitt hjerte, jo, du skal, fordi du er en bønneleder for denne tiden. Du er en bønneleder for Brølende Lam, men du er en bønneleder, tror jeg, for så mye mer for vår nasjon, Jon. Og mange setter pris på det du deler. Jeg har lyst til å begynne med det, Jon, i dag. Som vi var så vidt inne på sist program også. Vi var inne på, du siterte noen ting fra Hebreerne 5 om Jesus sitt bønneliv her på jorden. Jeg har lyst til å lese fra vers 5 i kapittel 5 i Hebreerne. Og der står det, slik var det heller ikke Kristus som æret seg selv for å bli øverste prest. Men det var han som sa til ham, du er min sønn, jeg har født deg i dag. Som han også sier på et annet sted, du er prest til evig tid etter Melkisedisk ordning. Og så kommer det, tenk på det, altså her snakker vi om en prest etter Melkisedisk ordning. Han er sønn av den høyeste Gud. Og så kommer det her i vers 7. Altså, dette er Guds sønn. Men jeg er så glad for at det står denne introduksjonen. Og vi kunne ha lest på en måte Kristus som barmhjertig øverste prest, som faktisk vi finner før akkurat vers 5 her også. Men tenk på det. Her kommer det altså i sitt jordiske liv. Dager, i sitt jordiske livs dager, for det er noen som sier at det er bare var under den siste fase i Getsemane, men i sitt jordiske livs dager. Jeg er ikke så glad for den setningen. Da han med sterke rop og tårer hadde båret fram bønner og påkallelser til ham, som hadde makt til å frelse ham fra døden, ble han bønnhørt på grunn av sin Guds frykt. Og selv om han var sønn, lærte han lydighet ved det han led. Og etter at han var blitt fullendt, ble han opphavsmann til evig frelse for alle dem som lyder ham. Og etter at han av Gud ble kalt øverste prest, etter Melkisedeks ordning. Og det jeg vil ta tak i her, det er akkurat vers 7 der, altså i sitt jordiske livs dager. Altså det var noe han, på en måte, selv om han var sønn av den høyeste Gud, han var Guds sønn, han var Gud selv. Amen. Så ba han under sitt liv her på denne jorden, med høye rop, med skrik, med tårer. Han var altså opprørt i sitt indre. Han var i forskjellige typer bønn. Hvorfor tror du det at Jesus måtte be slik, Jon? Han var jo et menneske når han var her nede. Og da ba han for å vise oss hvordan vi skulle be.
Han var et eksempel for oss. Det står i Jesaja 62, for Sions skyld vil jeg ikke tie. Altså, vi skal ikke tie. For hennes rettferdighet går frem som en stråleglans, og hennes frelse som en brennende fakkel. Guds menighet er kalt til å bringe evangeliet ut gjennom bønn først og fremst. Gjennom å få løse mennesker i bønn. Det står faktisk her i en sånn note her om årvåkenhet, og de aldri slår seg til ro. Det er en sånn sann bønneånd. Og den tar dem fram noe som er brødremenigheten. Det er fra 1700-tallet. Så bønn er ikke noe nytt. Og han kalte fellesskapet sitt for hertug, som betyr Herrens vakt. De etablerte en bønnetjeneste 24 timer i døgnet, og dette holdt de på med i over 100 år. Mm. Tenk på det. Tenk om vi kunne fått i gang noe sånt igjen. Ja, og det foregår jo. Ja. I dag. Ja, det gjør jo det, en del sånt. Forskjellige steder. Jesaja kaller slikt forbedre for vektere. Ja, vi skal være vektere som har sin plass høyt oppe på murene, der de under bønn fokuserer på tre retninger med aktiviteter i byen. Både blant folket og i himmelen. Så står det her da. De var våkne for Guds karakter og veier, og var opptatt av hans løfte både for Jerusalem og folket, hedningene. Og de bevarte en ånd som aldri slå seg til ro, og nektet å være taus overfor Gud. Og det er det vi skal være. Vi skal være en røst som ikke tier, men som er årvåken, og forløser Guds rike på jorden, og gir menneskene det som de må ha for evig liv. Guds frelse. Altså, jeg tror mange tenker først og fremst at det å preke og preke i på en måte møtesammenheng, ja. Det er liksom, men egentlig så, det å regjere i åndens verden, det er ikke først og fremst hva du taler ut på prekestolen, men det er det du gjør på knær. På knær. Eller med løftede hender. Og vi ser, jeg har bare lyst til å ta en ting som jeg fikk i forbindelse med at du delte dette som kommer ifra Jesaja, for det er sånne nøkkelord som mange har på en måte blitt vekket opp, og som sagt her, du nevner, det ble mønstret en bønnevekkelse som varte over 100 år, og vi vet at i, ja, IHOP i USA så ber de 24 timer, 7 dager i uken, og vi vet andre steder som har blitt inspirert av det. Men vi skal lese et sted til her, Jon, og det er Joel 3:21. Her står det, og det samme finner vi i Amos, kapittel 1 også, vers 3. Herren skal brøle fra Sion og løfte sin røst fra Jerusalem. Himmelen og jorden skal skjelve. Men Herren skal være en tilflukt for sitt folk og en festning for Israels barn. Og i min lille på en måte bibelkommentar her, så står det dette med å brøle, og det finnes selvfølgelig ord, det er ordet shag, hebraisk, og det betyr å brøle, og spesielt som en løve, står det, å buldre eller å tordne, og det foregår 22 ganger i omtrent halvparten av disse så siktes det til brølende løver, og noen få henvisninger til sinte, knurrende mennesker. Men de fleste av de gjenstående tilfellene handler om at Gud brøler når han går i krig. Amen. Og her i Amos så står det at Herren skal brøle fra Sion også. Fra vers 1 og 2. Og kapittel 1 og 2. Og det viser også til at Herren brøler mot Israels fiender. Og i Amos er det et gjensvar på Israels overtredelser også. Og det er altså så, ikke først og fremst at det skal skje på plattformen, på våre møter, men det er altså, for å si det sånn, Ole Hallesby, han snakket om altså kristenlivets åndedrett. Mm. Altså, for at vi skal leve og overleve i vårt kristne liv, så er som menneske
må puste inn oksygen, så er bønn kristenlivets åndedrett, sier han. Det er en bok som heter det. Og han visste hva han snakket om, Ole Hallesby, når han snakket om bønn. Og det er noen ting som vi må vakkes opp inn på nytt. Og da som vi har vært veldig opptatt av at bønn er ikke bare disse formlene som kommer liksom ifra strupen og opp, eller fra hodet og ned, eller noe vi leser opp, for vi har noen veltalende bønner som kan være selvfølgelig til sin tid. Og jeg mener, vi elsker jo å lese Herrens velsignelse, eller den aronittiske velsignelsen for eksempel, og synge den ut for eksempel. Det er vidunderlig, den er jo her i Bibelen. Eller å be bønnen Fader vår. Men kanskje vi har misforstått litt når vi liksom ser hvordan Jesus der på en måte lærer disiplene at man skal bare liksom, det er vel kanskje mer prinsippene og innholdet i det Jesus da viser gjennom, det er jo ikke altså gjennom den bønnen Fader vår. Og det er flott å be den bønnen, og det gjør vi også til tider, men det må finnes noe mer enn at vi bare: Herren velsigne deg og bevare deg, Herren det er jo fantastisk å synge den. Amen. Gjør vi. Vi ber Fader vår. Det er også vidunderlig. Men bønn er mer. Det finnes noe mer. Altså Bibelen, så ser vi at bønn er så mye, mye mer. Hvorledes har du blitt introdusert til dette rike bønnelivet, bønnelivets åndedrett, som Ole Salby snakket om? Jesus kaller jo oss til det. Be uavlatelig, sier han. Be, be, be. Bli fylt av ånden. Vi skal be etter ånden. Det er ikke bønner fra intellektet, som jeg har sagt tidligere i dag. Bønner fra Guds hjerte. Det er det som forløser Guds rike. Når vi ber efter hans hensikt, etter det hva Gud vil. Og det er det de gjør, de som kommer sammen sånn. De ber efter den hellige ånds sanksjon. Og da forløser det Guds rike på jorden. Så vi må begynne å trenge oss inn i bønn. Vi må begynne å gå med Gud i bønn. Og det mer vi går med Gud, så mer legger Gud på oss bønnebegjæringer og ting som vi skal be igjennom. For da ser Gud at den mann og kvinnen kan jeg bruke. Så kan han bruke oss til bønn. Det kan være et tilfelle på andre siden av kloden, så noen som trenger bønn, så kobler han oss til det. Og så ber vi. Blir fylt av ånden. Vi ber kanskje i tunge bare, for vi vet ikke hva vi skal be, men den hellige ånd vet. Og da kan vi bare be igjennom til vi kjenner at vi har gått igjennom, og så har vi forløst den tingen. Og så har vi gjort det vi skal. For Gud er avhengig av mennesker. Det er vi som er på jorden, det er vi som skal råde på jorden. Vi er jordens voktere, som Adam, han var vaktmester. Men han gikk bort fra det, men vi skal være med og bringe Guds rike ned, og dermed så må vi Herren gå imellom oss. Så han er fullstendig avhengig av forbedere, og derfor har han også kalt mange til å bli forbedere for Guds rike og vekkelse i dette landet og utover. Men du, da tenker jeg litt på, når du deler dette, Jon, så snakker du om hjertet, ikke hodet. Og jeg bare får det, vi snakket om det i siste program og litt, men jeg bare kjenner det også, at Jesus, han var jo så på disiplene. Bli i Jerusalem inntil den hellige ånd skal komme over deg. For det var noen ting at når jeg ser kristenheten i dag, så virker det som at vi har blitt frarøvet dåpen i ånden, tale i tunger, ytre oss ut ifra vår ånd. For vi skal liksom være så profesjonelle, vi skal være faktisk så liksom korrekte. Og jeg har fått flere som har sagt til meg at du må bare slutte å tale i tunger, altså liksom, du får sånne trusler. Kjære Gud, altså Jesus, han sa at dere kan jo ikke
Gå ut i denne verden, om ikke dere døpt i den hellige ånd og ild. Altså, Paulus var opptatt av dette. Hver sted han møtte folk, så mottok dere den hellige ånd. Da dere kom til troen. Så det går an å tro på Gud Fader, Sønn og den hellige ånd. Tro på hele Guds ord. Uten å være døpt i den hellige ånd. For det finner vi utifra Apostlens gjerninger 19, hvor Paulus kommer til de øvrige distriktene og finner noen disipler, også disipler er en som etterfølger Jesus. Og allikevel så hadde ikke de hørt, så troen kommer av forkynnelsen, og forkynnelsen kommer av Guds ord. Så vi må få en dåp i ånd og dåp i ild, og vi må søke det på ny. Amen. For å så komme inn der med disse penetrerende, mirakelskapende bønnelivet som vi skulle ha i våre menigheter. Halleluja. Hvorfor sa Jesus til disiplene rett før han dro opp? Det er best for dere at jeg drar opp, for da kan jeg sende den hellige ånd, og han skal være i dere alltid. Hvis han hadde vært her nede, så hadde han jo vært som en person her nede. Men den hellige ånd, han kom jo inn i alle. Da kunne vi aldri slippe å reise til Kina for å møte Jesus hvis han var der, eller et annet sted. Men han er i oss. Og vi kan bare øse ut. Han snakker om en dyp brønn, så vi kan øse av åndens kilde i oss, og han forteller oss alt hva vi trenger. Han skal alltid være der. Alltid hjelpe oss. Vi kan gå til ham når som helst. Han har gitt oss et samarbeidsspråk med ham. Vi kan tale i tunger. Han har gitt oss det. Det var løftet. Og det er det vi må bruke daglig. Som Paulus sier, jeg ber mer i tunger enn dere alle. Han var fylt av den hellige ånd. Ja, og så oppmuntrer Paulus oss stadig vekk. Bli fylt av ånden. Bli stadig fylt av ånden. Det er altså en prosess, og det tenker jeg også med mye av den teologien som er ute og går på forskjellige ting, så virker det så for meg som at man må prestere noen ting når det gjelder det ene og det andre. Fordi at man har mistet dette livet, at man vekker opp, at det er stadig sånn, at du vet, som en gammeldags brønn, hvis vi tar det sånn, som kanskje man har på sitt landsted, hvis ikke man har innlagt vann, så kreves det litt energi, litt kraft. Amen. For å så på en måte få opp dette vannet. Hvis ikke du har vært der i det siste, så er det sånn at det kreves litt innsats. Og du kan kanskje ha gått en halvtime for å komme til hytta di, og i sommer som det var så utrolig varmt, og man var svett, og så kom man opp til hytta og har ikke vært der siden kanskje påsken, og da var det er jo ikke noe vann der på grunn av frost og sånn, og så begynner man å pumpe, men det kommer jo ingenting. Så gir man opp. Gjør man det naturlig? Nei. Man vet jo at det er en prosess. Det er en kilde der nede som man pumper, og så plutselig etter det har kommet et vakuum der, så kommer det opp noen ting. Det er jo ikke akkurat så veldig hyggelig, det som kommer opp da. Det er litt sånn sten og jord og litt jernrust, etc. Men man pumper, for man vet at det er en ren kilde. Amen. Og så får man ut det der ugget og det gamle vannet som ligger der, og så er det, amen, som faktisk dette vannet her. Det er fra en brønn 60 meter her nede. Det er så rent. Men så er det, amen, da faktisk, som vi opplevde her før sendingen, så måtte vi la det renne lang tid. Jeg vet ikke hvorfor, men det er varmt. For det er tydeligvis noen varmekabler eller et eller annet som gjør at det varmes opp. Så det tar litt tid. Amen. For at vi kunne si at nå kan vi drikke. Nå kan vi drikke, friskt vatten. Så det krevdes ikke så veldig mye innsats fra oss, men det krevdes tålmodighet. Og jeg var nesten sånn at nei, nå stikker jeg opp og henter meg en faris. Men faris, det er ikke så sunn for meg med den kulsyra. Så derfor så ventet vi, og så fikk vi høsten. Amen. Og sånn er det faktisk også med dette med det åndelige livet. Det er prosess for oss å bekjenne, nå er det der, og så må vi holde det ved like. Så, og da er det sånn at så bare så fort du liksom, så er det der.
det kommer ut. Det rent. Det andens liv. Men hvis man glemmer å be tunger, glemmer å prise Gud, glemmer å glede seg Herren, glemmer å tilgi, glemmer de prinsippene å leve rent og hellig og ha fokus, ja, så må man, som det står i Jesaja 60, sette seg selv i brand. Man må liksom, eller som Paulus sier til Timoteus, hei, vekk opp de nådegaver som ligger der. Det må skje, og det er basert på individets egen vilje og beslutning. Halleluja. For Paulus sier det, jeg vil be i ånden, jeg vil be med forstand, jeg vil prise Gud i ånden, og jeg vil prise Gud med forstand. Viljelivet knyttet til hva ordet sier og hva som vi har fått. Og når Jesus sier at den som tror på meg fra hans indre skal det, som skriften har sagt, velle fram strømmer av levende vann, som han sier i Johannes 7, så betyr det at du må først være frelst. Og så er det da, som Jesus sier, vær den som er frelst, vær den som tror på meg, fra hans, den garanti. Men så ser vi da at Paulus sier at jeg skulle ønske at dere alle talte i tunger. Men mest av alt ønsket jeg at jeg skulle tale profetisk. Så vi ser at jo, det er tilgjengelig, men ikke alle tar seg bryet med å gjøre det. Og det er det som gjør at Gud kaller nå, kom igjen. Alle kan, alle har mulighet, alle har aksess. Jeg vil døpe deg, dere som ikke er døpt, i den hele ånd. Jeg vil fylle deg, og så videre. Men du må begynne å sette hungren, tørsten på meg, og aktivisere det i tro. Er det ikke tro som gjør at du holder på med dette her? Jo, det er jo tro, alt sammen. Eller har du bygget på tro? Ja, eller har du sånn ildtunger over deg hver gang? Nei, absolutt ikke, men man må jo begynne. Det blir akkurat som jeg tenkte på, jeg hørte, når du skal starte en bil, så har du starteren, du har den lille motoren, som starter motoren, og så har du den store motoren. Og så tar du og gnikker på den, og så starter den ikke. Det er når du skal prøve å komme i gang, men du kan ikke, du blir fort tappet av strømmen av den lille, hvis du bare står der og nikker og gnikker, og ikke vil tenne. Men så tenner den, altså går den. Og det er sånn som når du blir fylt av ånden, da tenner den store motoren. Og da er det ikke noe, bør ikke noe, den kan gå mil etter mil. Da kan du holde det gående, det bare strømmer, og det strømmer sånn der, når ånden, som du nevnte med den pumpa også, når du får vannet, så flyter det. Det kommer, da går av seg selv, og sånn er det å bli fylt av ånden. Da strømmer det ut fra ditt indre. Levende vann. Unnskyld, bare fortsett. Fra dypet av ditt indre. Strømmer det opp. Jeg tenker på at men hvordan skal man få dele dette? Hvordan skal man få tak i dette vannet som du snakker om? Det levende vann. Ja, det blir jo å be, akkurat som den samaritanske kvinne da. Jesus kom til Samaria, og så traff henne. Så sa jo Jesus til henne, du skal bli fylt med vann, som gir levende vann, som strømmer i deg alltid, jeg husker ikke ordet hvordan det var, men levende vann fra en kilde, og da vil bare, ja, det vil hun ha, for da slapp hun å gå. Og så på den måten så ble hun en evangelist med en gang, og hun fikk tak i, fikk skjønt at det var Jesus, det var Guds sønn som kom til henne, som hun hadde hørt om, og så ble hun født av ånden, og tok imot det budskapet fra han. Og hun sprang inn til byen og fikk hele byen til å komme. Sånn er det å bli fylt av ånden. Og Jesus sier jo en veldig viktig ting til denne samaritanske kvinnen. For hun kom jo der, hun også. Ja. Hvilket sted skal jeg da be og tilbe? Altså, det er liksom den religiøse. Og Jesus svarer jo ikke på det. For det er ikke så viktig. Men han sier, Gud er ånd. Så den som vil tre fram for Gud, må tre fram. Hør da. I ånd og i sannhet. Også sannhet. At du er ekte, og at du er bygget på hva ordet sier. Så Gud er ånd. Det er litt tragisk, du. Hvis du tenker på at når vi samles i våre forsamlinger, hvor lite ånd det er, kontra at vi har alt det som skal forstås og resoneres til, og på en måte for å liksom passe at ingen støtes, og ingen faller utenfor. Men Gud er ånd. Så kontaktpunktet, det er ånd til ånd. Og hvis du da, ja, men nå er vi profesjonelle her, for vi vil nå, men hvor er Gud da? Ja, så du treffer ikke Gud der.
Du må i ånd. Du må i ånd, ja. Og der ja. Får du sammensmeltning. Ja. Der får du miraklene. Der får du ja. Altså ikke bare at folk, for at det står at djevelen tror og skjelver, står det, så djevelen tror. Ja. Så vi er jo ikke interessert i å få masse troende, vi. Vi er interessert i, som Jesus sier, gjøre disipler. Gjøre disipler. Ja. Ja, det er noe annet enn å bare tro. Ja. For mange tror på Gud. Ja. Som du sa, djevelen også tror, men han skjelver, ja. Ja, det står det. Så, og tenk å bare liksom, ja, jeg tror på Gud og jeg tror på Jesus, men det å bli en etterfølger, for Jesus sier det, gå ut i denne verden og gjør alle folkeslag til troende. Nei, gjør alle folk til disipler. Og derfor så trenger vi ånden, derfor, for når du har ånden, så blir du en etterfølger. Amen. Så derfor så går det et ord ut til Norge, det går et ord ut til Skandinavia, det går et ord ut til Norden. Du trenger å bli døpt i den hellige ånd. Du trenger å bli fylt av denne nådens og bønnens ånd. Og jeg vil oppmuntre deg, vi skal ikke gjenta det som vi hadde under forrige program, Jon, men vi vil oppmuntre deg til å gå heller inn på våre programmer på YouTube. Der finner du del 1, hvor vi taler også om bønn, og vi har andre bønneprogram der, hvor både Jon og flere andre er med, fordi at det er faktisk så at skal vi se denne nasjonen bli forvandlet, så er det ikke noen ny predikant vi trenger. Det er ikke noen ny på en måte lovsangsteam vi trenger. Det er ikke noen ny metode for å drive evangelisering vi trenger. Det er ikke noen nytt kirkebygg vi trenger. Det er ikke noen flere troende vi trenger. Men det er at du og jeg, som allerede tror på den levende Gud, blir fylt av ånden og tenner da, som du Amen. Nevnte, denne bønnemotoren som gjør at vi går uavlatelig, står i løpet ut og faktisk begynner også å få regjere i Kristus. Det er noen ting. Amen. Jeg tror vi skal ha et musikkinnslag her. Faktisk, vi skal faktisk ta et sånn, jeg tror skal vi ta en dans med Valentina. Det er ikke alle som er glad i det, men det bryr jeg meg egentlig ikke nå. Men jeg tror at det er noe å vise frihet, ja, som hun ønsker oss å gjøre her gjennom denne sangen som heter Det ekte livet. Tar vi den, og så skal vi fortsette å snakke om bøn, snakke om dåp i den hellige ånd, og komme ut i frihet i dette. Da får vi Valentina stans her. Thank you.
Det var Valentina som danset for oss, det ekte livet. Vi tror på at vi trenger å bli fylt av ånden daglig. Men vi tror på at det er det Jesus sier, at den som tror på meg, fra hans indre skal det velle fram strømmer av levende vann. Nå er det mange måter, på en måte, som vi har blitt frelst. Noen har hatt sterke Guds opplevelser ved frelsen. Andre har bare hørt forkynnelsen. Og så har det på en måte skapt tro igjen. Fordi det står jo at det faktisk troen, den kommer av forkynnelsen. Og forkynnelsen kommer av Guds ord. Hvorledes var det med deg, Jon, dette med dåpen i den hellige ånd? Var det slik at du opplevde bare at du ble fylt av noe voldsomt lys, og du bare ble slått ut og talte i tunger i flere dager uten at du var ved sans og samling? Eller hvordan opplevde du dette med å bli forløst i dåp i den hellige ånd? Altså, jeg fikk det jo faktisk, jeg er ikke sikker på alder, men 16-17 år, jeg satt og kjørte bil. Ja, jeg gikk jo stadig, jeg gikk jo med Herren, jeg har jo vært kristen siden fra jeg var liten. Ja. Var det noen som hadde forkynt om det da, eller? Ja, altså, vi hørte jo om det, jeg gikk jo i pinsemenigheten, og vi hørte jo mye om ånden den gangen, ja. De gamle kjente, ja. Morgan og Sverre Kolmo og alle de her. Er det like mye sånn forkynnelse nei, i dag, tror du? Det er det nok ikke, nei, på den nei. Måten, tror jeg. Jeg vet ikke, altså jeg er ikke i pinsemenigheten nå, nei. Men det er jo mye det samme, det er jo klart, de ja. Har vel den samme troen. Ja. Men det har blitt, ettersom jeg hører, så er det mye mindre av den hellige ånd ja. Enn det var den tiden. Ja. Men så, du hadde da jeg, hørt? Ja, jeg hadde hørt mye av det, og det hadde jeg jo. Og så fikk du en lengsel da? Ja, jeg hadde jo lengsel da. Så du begjærte det på en måte? Ja, så jeg begjærte det, og så bare, jeg satt og kjørte bil, eller om jeg stoppet opp kanskje, så bare kom det. Det kom av seg selv altså? Det kom av seg selv, ja. Så du fikk det på den måten at det bare kom av seg selv, og ja. Da var du tvil om at det var... Nei, det var jeg absolutt ikke. Nei. For jeg var jo så inne i det, så jeg kjente jo til alt. Så du var da sikker på at det var tungetale? Ja, det var jeg sikker på. Og ble du glad da? Utviklet, ja, jeg ble jo veldig glad da. Og så har jeg jo utviklet og utviklet det. Akkurat så du har utviklet det? Ja. Går det an da? Ja. Utvikler og bygger på det du har. Og så til å begynne med så får du kanskje ikke så mange ord. Men er det ikke deg selv da som ber? Nei, det er jo det som kommer innenfra. Ja, men er ikke det deg selv da? Nei. Det er en hellig ånd i meg som forløser et språk i mitt indre, et ja. Himmelsk, eller om det kan være jordisk, det er forskjellig. Ja. Mitt er ikke jordisk, tror jeg. Men, er det du som
velger å be, eller det bare plutselig at du bare... Jeg var vel i bønn, antagelig. Man satt jo ofte og ba. Når jeg kjørte bil, så satt jeg og ba. Jeg husker ikke om jeg hadde vært på bønnemøte akkurat da, eller noe sånt, men jeg ba, og så bare begynte det å strømme mens jeg ba. Jeg åpnet opp for det. Og så fløyte. Er det sånn i dag også, at du ikke vet hva du... Altså, det plutselig så ber du tunger uten å vite det, eller er det... Ja, nå gjør man jo det veldig mye, nesten hele tiden, holdt jeg på å si. Ja, er det vilje altså, livet ditt, eller er det bare... Nei, det bare kommer. Du får lyst, og du får en lengsel, du får en dragning, og du får lyst, og når du kjenner at du skal be, så begynner jo tungene ofte, og så kommer tydning etter hvert da, når man begynner å be ofte. Men er det vilje livet ditt som aktiviserer det, eller er det noe utenifra? Altså, jeg aktiviserer det på en måte med viljelivet, men så kommer det utenfra. Men det er jo bibelsk, egentlig, for det, Paulus sier jo det at jeg vil, be med ånden, jeg vil be med forstanden, nettopp. Jeg vil prise Gud i ånden, og jeg vil prise Gud med forstanden, så det er altså viljelivet. Ja, jeg kan stoppe når jeg vil, og jeg kan begynne når jeg vil, når jeg blir kommet inn. Men du har altså... På et eller annet tidspunkt så begynte du å tale, og for deg så var det altså at du hadde hørt forkynnelsen om det, som hadde skapt tro i deg, så hadde du en lengsel, så ba du, og så plutselig så fant du deg selv be i tunger. Ja. Det var en fantastisk fin måte å høre det på, og derfor så vil jeg oppmuntre deg, du som er en seer nå, at du bare begynner å fortsette å hungre og tørste. Jeg forstår at det er noe som jeg trenger, som jeg ikke har helt kanskje forstått, men Jesus taler om det. Bli i Jerusalem inntil den hellige ånd kommer over det. Det er beste for dere at jeg nå går til Faderen, for da kan jeg sende dere talsmannen, hellige ånd. Det er Guds plan for å bekrefte hver den som tror, for at du skal være en disippel. Men jeg tenkte for min del, for jeg hadde en litt tøffere vei enn Jon faktisk, fordi, kanskje fordi jeg ikke hadde hørt mye forkynnelse, for jeg kan jo si, jeg tror faktisk jeg var et sted hvor ikke det var, jeg skal ikke si hvilken menighet, for det kan hende at den ikke er sånn i dag, men jeg var et annet sted som ikke kanskje det var noe særlig sånn forkynnelse, sånn at jeg ikke fikk forståelsen da. Og det var nok noen ganger jeg gikk frem til forbønn. Men jeg kom ikke frem for at det var at jeg ville bli døpt inn i Hellige Ånd. Men jeg kanskje hadde et problem, og så kan det være en som sa, er du åndsdøpt? Og da svarte jeg nei, og jeg skjønte ikke hva det var, for jeg hadde ikke hørt forkynnelsen. Og så ble det sånn at jeg ble bedt for, men jeg forsto ikke hvorledes, så jeg kom ikke gjennom. Så resonemanget mitt sto i veien for meg. Resonemanget, tankekraft. Men så kom det til det punktet hvor jeg leste at hvorledes var det med frelsen min. Jo, det var at jeg hadde nemlig en periode hvor jeg var i anfektelse for om jeg var frelst eller ikke. Fordi at jeg fikk alltid den tanken, er jeg tilgitt? Er jeg tilgitt mine synder? Og så fant jeg jo det at jeg måtte rett og slett finne svar i Bibelen. For at følelsen min hang ikke med. Så da sto det jo det i 1. Johannes 5,13. Dette har jeg skrevet til dere som tror på Guds sønns navn, at dere kan vite at dere har evig dere som tror på ham. Og så leste jeg jo dette, er der som dere bekjenner deres synder, så er han trofast og rettferdig, og så videre. Så tenkte jeg, det står skrevet, og på Guds ord så er jeg tilgitt, og på Guds ord er jeg født på ny. Det står skrevet. Halleluja, det forløste meg. Og siden jeg har aldri vært til om at jeg er frelst. Jeg har aldri vært til om at jeg er tilgitt mine synder heller. Men dåpen i Hellige Ånd tok 7 år. Og så kom jeg til det da også at, ja, men Jesus sier jo her, dere som tror på meg, fra ditt indre skal det som skriften har sagt. Aha. Så Jesus har gitt dette løftet til meg, så jeg kan ta det. Så jeg trenger ikke å vente på en opplevelse, noe som skal komme utenifra, men fra mitt indre. Da var det den brønnen der, så jeg bare tenkte, nå får det stå eller briste, og så bare tenkte jeg, nå må jeg mobbe intellektet mitt, jeg må bare mobbe alt det der med følelser og liksom. Så begynte jeg, og jeg sa et ord som jeg aldri har brukt siden, og det var ordet «Uno notro». Og det var så pinlig å si, jeg synes det er litt pinlig å si det nå. «Uno notro», «Uno notro», sa jeg. Ingen følelser, ingenting. Men fordi jeg hadde
brutt ned noen ting der, så var det også bilen for meg faktisk, ja, på vei hjem fra Oslo, fra et møte, og så tenkte jeg, nå skal jeg bare mobbe intellektet mitt, og så begynte jeg å be i tunger, og da ble det ikke ordet ononotrum, men jeg ba lyder, og jeg kjente en sånn vitalitet og glede, og jeg var så frimodig, og det hørtes mer ut som et asiatisk språk, og jeg kjørte jo på denne firefelts motorveien E18 ifra, og det var ved Høvik der, og, men så tenkte jeg, tenk om noen ser meg eller hører meg. Altså, jeg kjører på motorveien. Og så snurpet munnen seg igjen. Og så tenkte jeg, kjære, her er det jo åndelig forlegenhet. Her er det noen religiøse ting. Og så bare tenkte jeg, nå skal jeg tråkke på det. Og så fortsatte jeg å be, og så har det utviklet seg. Men det er jo viktig, som du sier, du har utviklet det. Altså, halleluja. Du har vokst, amen, modnet. Amen. Halleluja. Jeg sa litt feil i sted, for jeg sa 16 år, men jeg kunne jo ikke vært det, for jeg kjørte bil, så det tenkte jeg ikke på, men jeg var nok sikkert 18, men jeg fikk sertifikatet på dagen 18. Ja, ja. Så jeg var nok akkurat begynt å kjøre bil, så det var litt feil der. Ja, men det går men, bra. Men jeg tenker på den iboende bønnepartneren, den hellige ånd, den tredje personen i treenigheten, som er sendt av Jesus, som det står om i Johannes 16, 7, og Faderen, som står om Johannes 14, 26, for å bo i den troende. Altså, han bor i oss, dermed blir vårt indre natur, som en troende, et tempel ved Gud, ved en iboende ånd. Det står i 1. Kor 3, 16, 17. Hva gjør den hellige ånd i oss da? Når han bor i oss? Jo, han helliger oss, og han utruster oss med kraft, og han veileder oss til hele sannheten. På den måten så blir vi et tempel for den hellige ånd. Så det er fantastisk å ha den hellige ånd, som istandsetter oss til det vi skal gjøre. Ja. Han hjelper oss til å vitne, som det står i Johannes 5, 8. Og han hjelper oss til å be, Romerne 8, 26. Han er bønnens ånd, og han ber direkte i det han taler til Faderen og Sønnen, og han ber også indirekte i det han ber gjennom deg som troende. For det er hans natur å be den hellige ånd. Det er hans natur. Akkurat som Gud har bestemt at du skal slutte deg til han, til Kristus. Ja. Jeg har lyst til å oppmuntre deg, du som ser på dette programmet. Vi har jo samtalt om disse tingene, men på en måte så er det jo å forkynne da. Så kanskje det har skapt tro i deg. Faktisk at, ja, jeg er jo en kristen. Jeg tror på Jesus, som er veien, sannheten og livet. Og Jesus lovte at den som tror på meg, fra hans indre skal det velge fram. Så kanskje du sitter nå, eller står, ligger, og du ikke har hatt den erfaringen, jeg vil ikke si opplevelse, for det behøver ikke være en opplevelse sånn, med følelser og sterke ting som jeg har sett noen har, og det er fantastisk, men det er ikke alle som får det på den måten. Men du har nå hørt oss, og du har begynt å kjenne at ja, det er jo egentlig mitt. For Jesus har sagt det. Jeg tror, jeg er kvalifisert. Det er en kvalifikasjon. Jo, det er ved å tro. Rett og slett tro på Jesus. Og på samme måte som du forløste frelsen, det er jo tro, så forløser du dåpen din hellige ånd. Så kan du nå, der du sitter, så bare har du en hunger og en tørst og en forventning. Amen. Og så begynner du å be, takk Jesus. Og så priser du han, kanskje på norsk. Eller du rett og slett gjorde det som jeg gjorde, at jeg sa et ord som ikke på en måte jeg forstod. Det var ikke engelsk, det var ikke hebraisk, det var ikke norsk. Det var altså bare et liksom, ord som jeg da sa, ononotro. Jeg følte ingenting ved det, men det var på en måte det som var, hva skal jeg si, akkurat som denne, på en måte, hvis du tenker deg en sånn kork da, som holder liksom trykket, og så var det forløsefaktoren. For at det da kom tunger som, altså kanskje det første
behøvde ikke kanskje være tunge i, liksom, i ånden, det vet jeg ikke. Men det spiller ingen rolle, for resultatet var at det som kom etterpå, det var det. Og hvis du redd for at, ja, men tenk om det bare meg selv. Jeg snakket jo litt med Jon om det. Ja, det jo deg. Det du som ber. Paulus sier det, jeg vil be med forstand. Jeg vil be med forstand. Så det villelivet du knytter til også. Du tror det, og så bruker du villelivet. Og så begynner du å åpne munnen din. Og du kan jo ikke bare åpne den, for da må du fylle det med mye vann. Så du må sette ord til. Ri lyder til. Sha, bringa, saka, dipa, la, kordno, så. Obra, sakiri. Så begynner du. Og så det den der som Jon snakket om. Det der, den der, den liksom, tenningsmotor, er det du kalte det? Ja. Og så... Startmotoren, ja. Og så du i gang. Og så vil du møte motstand. Jeg vet ikke, du opplevde ikke det. Han visste at han visste. Jeg har vel kanskje den første tiden tenkt at det noe bare meg selv? Og så har jeg etterpå trøstet meg med at jeg var glad det var bare meg selv, hvis du forstår. For hvis det ikke skulle være meg, hvem skulle det ha vært? Det er et godt spørsmål. Fordi at... Hvis du født på ny, du en ny skapning i Kristus, og Gud har betrodd deg nådegaver, betrodd deg ting, og så begynner du å være redd for om det deg selv. Da skulle du være glad det deg selv. For hvis ikke det deg selv, så du jo plutselig blitt et medium. Og et medium, hva det? Det en som influert av masse merkelige, demoniske saker og ting, som ikke faktisk som trenger å bli satt fri. Altså, vet du hva? Vi ingen medium. Vi medarbeidere. Vi sønner og døtter av den høyeste Gud. Han har innplantet sin ånd i oss. Han har innplantet gaver i oss. Det jo så fantastisk. Så at du kan helbrede syke. Du kan forkynne evangeliet. Du kan be. Og du kan begynne å vokse i det å forstå at du skal regjere med Kristus her på denne jorden. Og utøve noen ting. Og om vi nå reiser oss, dere, så tror jeg det at, med, at du forløses i dåpen din, Hellige Ånd. Og du bare nå kanskje allerede nå forløst. Ta gjerne kontakt som et vitnesbyrd. For jeg har fått mange slike fantastiske vitnesbyrd. Blant annet, ja, jeg skal ikke si ved navn, men det fantastisk å høre folk som i herda, fra indre misjon, folk som i kirken. Vi har 80-åringer, vi har mange fantastiske mennesker som jeg liksom ikke tenkte først og fremst skulle, men de ble forløst. Og det var så enkelt. Bare å tro på Jesus som de gjør, så tror de på at Jesus sendte denne talsmannen, Hellige Ånd, som utgitt her på jorden. Bør ikke utgis igjen. Jesus bør ikke gi sitt liv igjen. Han ga sitt liv en gang for alle. Den Hellige Ånd ble utgitt en gang for alle. På denne jorden. Du kan sjakrandie sonaya, pelakordie sonaya, leprasante. Og jeg taler tunger, og jeg ikke redd for det. Hva prisen spiller ingen rolle, for jeg vet at jeg har fundamentet. Jeg står på hva Guds ord sier, og jeg gjør det for at du skal få et bedre liv. Og ikke bare det, men at du skal få lov til å komme inn i den regjerende delen, for det jo der vi trenger å komme nå. Skal vi se en forandring, og som vi snakker om, å begynne å be med kraft, be med styrke, be på alle vis, så vi kan få se mennesker forandret, våre barn kommer tilbake til tro, sønner, døtre, barnebarn, ektefeller, mange ting. Vi ber, vi ber, vi ber, og vi kommer inn i styrke, vi kommer inn i visdom, vi kommer i åpenbaring, vi ber smart, vi ber strategisk, ikke fordi vi smarte og vi strategiske, men for den Hellige Ånd i oss ser alt, forstår alt, og så vi i gang. Fantastisk. Halleluja. Ja, så vi sier til deg, du som har Gud som far og Kristus som frelser, du kan også kjenne den Hellige Ånd virke i deg ved at du ber ut og blir fylt med ånden. Altså du blir fylt med forbønnens ånd. For det den Hellige Ånds pust i deg som elsker å be gjennom deg. Be Guds vilje gjennom deg på jorden. Da blir du et Guds redskap til å få mennesket frelst. Du blir hans kanal. I forbønn om at hans vilje skal skje på jorden. Han har bestemt at den Hellige Ånd skal utruste og veilede oss. Og gi oss den kraften vi trenger i forbønn hver dag.
Altså, Gud, sønnen, er din bønnepartner på tronen. Gud, ånden, er din iboende bønnepartner. Akkurat som Gud og Faderen forblir usynlige for menneskets øyne, så er Gud, ånden, usynlig. Men du kjenner alle de tre personene virke i deg. Hvilket fantastisk liv. Da har du himmelriket i deg, og du kan utføre himmelrikets gjerninger. Du kan vandre i den hellige ånd, du kan be i den hellige ånd, og du kan proklamere Guds rike ned på jorden i den hellige ånd. Utrust deg og istandsett deg for å ta imot den kraften du behøver for å bringe frelse til verden. Tusen takk, Jon. Jeg må beklage og si at vi er ferdige med sendingen. Takk for at du fulgte med oss. Ta kontakt med oss. Kanskje vurder å bli med på en av disse bønneseminarene vi skal ha framover her. Vi vil be med deg, vi vil stå med deg, og vi vil hjelpe deg igjennom som vi selv har fått hjelp gjennom vårt liv med Gud. Gud velsigne deg. Ta en titt på profetisktv.no. Følg med våre direkte sendinger der på søndager. Følg med på YouTube-sendingene våre, som du kan plukke det du vil, når du vil, og se det og bli velsignet. Gud velsigne deg, og takk igjen til deg, Jon. Like måte.